President, jeg synes faktisk ikke statsråden har bidratt til å belyse i denne saken. Hele poenget med denne saken er jo valget av samarbeidspartner, altså den institusjon som skal ha begge hender på rattet i utvikling av dette satellittprosjektet. Og president, har ikke departementet fått med seg at en samlet norsk satellittbransje, sammen med internasjonale aktører, er i opprør over den prosedyren, eller mangel på prosedyre, som departementet har gitt seg i kast med i denne saken, og som har gjort at bordet på mange måter har fanget. Og jeg vil spørre president, statsråden, har Telenor, eller har ikke Telenor, fått formelt tilbud om å bli samarbeidspartner ut fra gitte kravspesifikasjoner? Statsråd Faremo. President, det er riktig at Telenor gjennom flere henvendelser til Forsvarsdepartementet har vært kritiske til og stilt flere spørsmål rundt anskaffelsesprosessen. Og jeg registrerer jo også at Telenors kritikk i hovedsak er videreført i flertallsmerknaden fra komiteen. Jeg synes ikke det er enkelt å se bort fra de krav til kvalitet, til erfaring, til pris, levetidskostnader som er vurdert av en ekstern kvalitetssikrer, og som også kom opp med en entydig anbefaling til regjeringen. Forut for den endelige anbefalingen så skal likevel representanten Kristiansen vite at vi jobbet lenge og grundig med å identifisere mulighetene for et norsk alternativ også fra Forsvarsdepartementets side. Ivar Kristiansen til en ny replikk. Ja, president, det siste kan neppe stemme. Man har ikke jobbet grundig nok med denne saken, overhodet ikke. Og når man fra statsrådens side nå slår fast at man begrunner dette med kvalitet, pris og sikkerhet, hva slags dom er det man da gir seg i kast med å tildele norsk teknologi og norsk satellittmiljø? Man har ikke noe grunnlag fra departementets side å hevde dette. Og man lager noen fiktive regnestykker man presenterer overfor Stortinget. Man sier at den spanske varianten har en prislapp på 982 millioner, mens det norske tilbud som ikke departementet har tatt seg bryderiet med å hente inn, har en prislapp på over 1,6 milliard. Teknisk Ukeblad har en vel dokumentert artikkel som jeg går ut fra departementet har fått med seg, som illustrerer at også det norske alternativ, hvis departementet har tatt seg bryderiet med å hente inn dette tilbudet, har hatt en inntektsside som kunne økonomisk gitt meget sammenlignende resultat når det gjelder disse to løsningene. Statsråd Faremo. Ja, jeg kan bare gjenta at her er det gjort en grundig prosess, og ikke minst med sikte på å identifisere et mulig norsk alternativ. Og når den endelige vurdering skulle oppsummeres, så var det basert på enhetlige krav som var stilt, knyttet til kvalitet, erfaring, pris, og det ble gjennomgått av en ekstern kvalitetssikrer som kom opp med sin anbefaling, som da også regjeringen har valgt å følge. Ivar Kristiansen til en replikk. Ja, president, man viser til en ekstern kvalitetssikrer. Dette blir jo et skudd i mørket, for å si det mildt. Man gir oss en ekstern kvalitetssikrer et oppdrag og kvalitetssikre et tilbud, en mulighet som ikke er levert inn fra andre enn den varianten som regjeringen har valgt, altså et spansk selskap som er 40% eid av den spanske stat. Og så foretar man en kvalitetssikring på det som egentlig er noe departementet antar å være et fiktivt tilbud. Man har ikke et grunnlag for å kunne hevde det som statsråden hevder her i dag, etter min oppfatning. Og det fremkommer ganske godt dokumentert i Teknisk Ukeblad at Telenor blant annet ville ha vært i stand til å kunne, ut fra de kravspesifikasjonene som de ikke fikk mulighet til å levere inn
til departementet kunne ha vært en partner som kunne ha gitt sammenlignbar, også økonomisk tjeneste til departementet. Det er veldig trasig at ikke Telenor fikk anledning til å komme inn i dette bildet. Statsråd Faremo. Jeg vil råde representanten Kristiansen til å gå gjennom den grundige vurderingen av de ulike alternativene som er framlagt, gjort av ekstern kvalitetssikrer. Det er selvsagt ikke grunnlag for å hevde at ikke normale anskaffelsesregler er fulgt. Som jeg sier, anskaffelse av satellitten skal ut på anbud. Og det er vel heller ikke slik at representanten Ivar Kristiansen betviler departementets anledning til å gjøre et strategisk valg av samarbeidspartner basert på et åpent sett av kriterier som jeg også har redegjort for. Og jeg synes det er også grunn til å understreke kall det grundigheten i det materialet som er lagt fram, når det fra representanten Kristiansens side blir trukket fram heller henvisning til artikkel i Teknisk Ukeblad som dokumentasjon for et prosjektvalg. En replikk til Ivar Kristiansen. Hjertelig takk, for det. Og vi er nødt til, dessverre, siden denne saken er full av manglende informasjon om alternative varianter, så er man dessverre nødt til å holde seg til andre kilder enn de offisielle dokumenter. Og statsråden har selvfølgelig helt rett i å henvise til at man har formelt sett rett til å gå utenom standard EØS-regelverk for innkjøp av forsvarsmateriell, og det er jo en forklaring man står på. Men man bryter samtidig også andre vedtatte retningslinjer som er vedtatt av Stortinget. Og her er det at man vel også nå på nytt igjen i en meget stor investering for Forsvaret å foreta varianter og innkjøpsmodeller som pådrar seg ganske stor og betydelig grad sinne i hele det norske satellitt- og teknologiske miljøet. Jeg synes faktisk, bare for å avslutte herfra, at dette er en sak som fortjener å bli tatt noen runder fra kontrollkomiteens side. Statsråd Faremo. Jeg vet ikke om jeg skal tolke det slik, men jeg regner med at ikke representanten Kristiansen mener at det utløser sinne at norske satellittleverandører kan være med og konkurrere om et oppdrag på drøye 980 millioner kroner. Og det er viktig for meg å understreke at både Forsvarsdepartementet og Nærings- og handelsdepartementet jobbet lenge, grundig, på å identifisere et norsk alternativ til også å drifte og eie satellitt. Vi kom ikke i mål med det, og Forsvaret måtte da gjøre et valg som det fremgår av proposisjonen, for det var viktig for oss å sikre den kommunikasjonskapasiteten for Forsvaret framover, ikke bare knyttet til virksomheten hjemme, men også ute i de operasjonene vi deltar i.